Det var veksthormon fra menneske som ble brukt i forsøket med befruktede lakseegg. Dette var jo den første genmanipulerte laksen i verden. Forskerne lå på en måte forut for sin tid. De lå forut for samfunnet. Samtidig så hadde forskningen kommet så langt at man for første gang kunne liksom omforme og skape naturen. Og det vakte betydelige reaksjoner. Altså, jeg er ikke redd for at det skal bli hverken laksemenneske eller menneskelaks av dette. Men i neste omgang så er jo problemet det at du nærmer deg en grense. Det er jo på 80-tallet, og i USA så har det vært en forskningssensasjon. De klarer å få liksom å lage en sånn supermus. En mus som er genmanipulert, som vokser kjempefort. Og da er det noen smarte hoder i Norge som tenker at denne teknologien må vi bruke på laks. Og da blir det satt med en gruppe forskere som skal jobbe med det. Hvordan kan vi lage en laks som blir enda større og vokser enda fortere? De norske forskerne har hørt om denne supermusa, og så drar de og besøker forskerne som har lagd den og får med seg genkonstruksjoner tilbake som de da skal injisere i små lakseegg, og så skal de lage liksom superlaksen, den kjempestore laksen. Det skriver de liksom i papirene, det skal bringe lakseoppdrett inn i en ny fase, en ny æra, men enda liksom større laks som vokser raskere. Dette er jo verdensledende forskning. Og journalistene sitter liksom måpende og noterer liksom det er liksom forskningsgjennombrudd her i Norge. Og så får de spørsmål, hvor kommer genmaterialet fra? Og da er det da svarer de da, altså det er fra et pattedyr. Men det de ikke nevner er at det er bare fra et menneske da. Mens det tidligere bare ble sagt at det var veksthormon fra pattedyr som var nytta, så blir det nå opplyst at det er genet for menneskelig veksthormon som er brukt. Det liksom vekkes til livet en sånn idé om at man har blanda menneske og laks liksom inne i genfabrikken, inne i genmaterialet. I en sånn, skal vi si, total overgang mellom grensen mellom mennesker og dyr, jo i neste omgang, vil komme til å bety at du river ned artene, det vil si du går over en etisk grense. Nå glir dette ut. Nå begynner man å blande sammen menneske og laks, og lage liksom sånn skapninger som er blandinger av ulike dyr og sånn, og da rører man ved noe hellig. Dette blir veldig uheldig for forskerne, og det blir en politisk sak. Og kommer opp i Stortinget og sånn, og det ender med at hele prosjektet må legges ned. De avslutter hele prosjektet. Straks det kom fram at dette var kontroversielt, og straks det liksom ble snakk om en menneskelaks og alt sånn, så var alle vyene og ambisjonene helt borte, og man prøvde å dysse det ned. Da. Oppdretterne ville ikke ha noen forbindelse til det. De vil ikke kjennes ved det. Men forskningen blir tatt over i andre land, blant annet i Kanada. Og ender med at man da til slutt i år faktisk får genmanipulert laks og får kjøpt i USA. Norge var veldig tidlig ute, men de som var pionerer her, de som var først med det, deres prosjekt ble på en måte tabu da. Så de har aldri fått noe ære eller noe sånt nå for den forskningsinnsatsen som de gjorde da.